Hallo, hallo YouTube. Velkommen til Vi tester apper. Ja, vi tester apper. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle denne videoen, så vi kaller det Vi tester apper. Her har vi et par spill som jeg har tenkt å spille gjennom denne serien. Dere kan foreslå flere apper, selvfølgelig. Jeg tenkte bare ta tre stykk hver episode fremover, og foreslå gjerne flere apper. Vi kommer til flere, som sagt, så foreslå flere apper. Første er dette Monster Feeder. Aldri prøvd det før, men vi får swipe, ok? Man skal swipe bare, that's it. Ok. Jeg tror vi skal gjøre det veldig fort for å, måtte jeg si, overleve. Ok. Det var ganske lett spill. Jeg vet ikke om det går inn og tape. Ok, dette er bare veldig avhengighetsdannende, altså. Nei, ok. Furmo? Holy shit, det er jo... Det er... Da klarer jeg ikke å gjette, eller si det ordentlig navnet hans en gang. Han, Elmo, er det ikke det han heter? Elmo? Jeg tror det er Elmo. Bomber er sånn, ok. Dette her, spillet her, var faktisk... Vi er kjempeflinke i dette. Kom igjen! Ladies. You see the skills. Jeg suger. Swipe ned. Nei! Jeg trykker feil. Jeg trykker... Annonse. Det. Spis. Ned. Se på den. Ok. Det gikk det veldig sakte her også på første dag. Kom igjen! Ok, dette her går jo helt sykt bra nå. Ok. Jeg gir opp til spillet her, sånn. Ok. Kom igjen, spis! Dette var veldig avhengighetsdannet, altså, det må jeg si. Jeg tar feil vei. Jeg er dum. Vi må prøve mer. Kom igjen! Nei. Hæ? Ok. Kom igjen! Nå var jeg elendig. Ok, dette her skal vi klare nå, så nå... Føler jeg at det er en ny rekord her. Kom igjen! Rekordtid, eller? Er det rekord? Den er ned. Ok. Nei! Dette spillet! Jeg skal slå en rekord! Ok, de må... Shit, de må spise fort! Men så dæver jeg! Kom igjen! Du må gjøre det så sykt fort! Det går ikke! Nei! Neste spill! Yes, så neste spill er Crossy Road. Mange av dere har sikkert hørt om det. Jeg er elendig i det. Jeg har prøvd det før, jeg har en highscore på hvert fall med 70 eller noe sånt, tror jeg. Wow! Jeg er elendig på det spillet her, altså. Det kan jeg garantere dere. Men vi gjør det jo greit nå, da! Gjør vi ikke det? Hva er den scenen for noe? Jeg vet ikke hva han gjør. Kom igjen. Trailer! Ok, vi døde ikke, da. Ok. Hopp! Ok, nice! Se det her, da! Dette er jo skikkelig oppe, jeg tror ikke jeg har kommet så langt før, jeg. Ok, her får vi problemet, sier jeg. Vi skal krysse denne veien så lett som ingenting. Ok. Kom igjen! Nei! Hvorfor gjorde jeg det? Det var ganske langt, jeg følte at det gikk så bra. Men det gjorde jo ikke det. Hei, er jeg flink, eller? Jeg hater de der dumme toga, eller det, jeg. De kan gå og legge seg, toga kan gå og legge seg, ok? Kom igjen! Over! Åååå! Skills! Shit, ass! Ok, ikke bli påkjørt. Det er du for ung til, lille kylling. Er dette... Dette er lille kylling! Shit. Det blir du, lille kylling. Der var det en ny rekord, tror jeg. Shit, ass.
Ok. Hopp over veien, lille kylling. Dette klarer du. Jeg har troa på deg, kylling. Kom igjen! Gå, gå! Ok, der gikk jeg veldig laget rett fram. Shit, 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 shit. Jeg skal ikke dø nå, altså. Nå skal vi ikke dø. Shit. Hvor langt klarer vi å komme nå, da? Nå hopper vi bare over. Hvor langt kommer vi nå? Det her var dritlagt, tror jeg. Jeg vet ikke om det her bra eller dårlig. Sikkert dårlig. Sikkert dårlig. Oh god. Vi ble redda av tømmerstokken. Vi ble redda av tømmerstokken. Hopp over, lille kylling. You can do it. You can do it. Shit, altså. Jeg føler meg veldig flink nå. Ok. Shit, så dere det? Let's skills. Texting on the pad, I ain't having no fun. I wanna run and I feel like the end has come. But before you agree, love, tell me why we... Eiii! Åh, 164. Kylling! Nei! Jeg er dårlig i dette. Hvorfor er jeg dårlig i dette? Nei! Vi har i hvert fall kommet oss til 16, eller ja? Må jeg det? En gang? Nei! Gå, gå! Søren, ass. Vi er flinke dette. Gå, gå! Nei! Toget! Skremte meg inn i bilen. Oi, nei, nei. MLG, MLG, MLG. Så dere det? Skills, ass. Var det en politibil? Neste spill. Her står det... Skal jeg connecte til Facebook? Nei. Play. Nei. Nå trykker jeg på Facebook-knappen. Slutt Facebook. Gå vekk Facebook. Slutt. Facebook. Facebook. Facebook klikket ned iPaden min. Den er fryst. Den er fryst på Facebook. Der. Der. Der fikk vi lov. Bra. Nei, jeg tror ikke at jeg kan gjøre det bedre enn vennene mine. Jeg tror jeg er ganske dårlig, jeg. Så hva nå? Ok, så dette er et slags... Ok. Swipe. Det var veldig kjedelig. Kan jeg slippe nå? Nei, det kunne jeg ikke. Men jeg skal gjøre en dritten her, da. Slå han. Hvordan gjør man det her? Ok, ok, kom igjen. Nei, hva skjer nå? Du må... Kom igjen, Asterix. Kan jeg slå deg nå snart? Shit, det her er... Hvordan spiller man det her? Ok, og så skal jeg... Jeg skjønner ikke hvordan jeg spiller det. Oi, der gjorde jeg noe. Jeg vet ikke hvordan, men jeg gjorde noe. Ok. Ok, han flyr. Han flyr bortover. Ok, så dette er et sånn type spill. Ok, greit nok. Jeg skjønte ikke hva jeg gjorde. Brått man fløy, fyren? What? Det exitet av seg selv. So I guess that's it. Det var veldig dårlig spill. Vet du hva? Vet du hva? Vet du hva? Vet du hva vi gjør? Vekk med seg. Vekk med seg. Æsj. Slett. Sand. Yes, da ser jeg deg i neste episode, folkens. Husk å trykke like på denne videoen og foreslå apper som jeg kan spille på kanalen. Da skriver du bare i kommentarfeltet, og så spiller jeg det mest sannsynlig. Yes, tusen hjertelig takk for at du har fulgt med på denne episoden. Så snakkes vi i neste episode. Ha det bra! To grønne. Så skal vi spåne inn 32 etter det, så blir det egentlig 34. Bare helt hjertelig. Og gå igjennom her igjen, og så...